I dagens turtips skal jeg ta for meg litt av de forskjellige tingene du kan ha som hjelp når du skal drive med orientering. Og i hvert fall de tingene som jeg har med meg ut i felt. På kartmappa så har jeg festet i en ørliten sånn karabiner. Den ganske tung å få opp faktisk, så den sitter godt. Det gjør bra. Bra. Og en sånn liten stållenke. Det trenger jo ikke være stållenke selvfølgelig, det kan være en sterk tråd eller et eller annet sånt noe. For eksempel kan du bruke fiskesnøre av typen fluorkarbon, for det er råsterkt og slites ikke så fort ut. Her har jeg litt forskjellige sånne for å måle inne i kilometerruter, for å finne ut origen inne i en kilometerrute. Har jeg T-passet for 1 til 50 000. Jeg har også for 1 til 40 000. En for 1 til 30 000 og 1 til 25 000. Og det er fordi det er de karttypene som jeg bruker til vanlig. Og da, dette her er et 1 til 50 000 kart som jeg sitter på her nå. Eller har jeg kartmappe her nå. Og her har jeg et fjell som heter Storeknatten. Og for å finne ut hvor det ligger i kartet, så kan jeg da rett og slett ta tak i, legge hjørnet på det feltet, på det punktet, på topppunktet der. Og så plasserer jeg det da slik at jeg har den øverste der parallelt med den blå streken over, og den nedover parallelt med den blå streken der borte. Og da ser jeg at ok, da er jeg da på 1-tallet der inn på det punktet, og jeg er på 8-tallet der på det punktet. Det forteller meg da at jeg er da 100 meter inn og 800 meter opp der. Og på den måten kan jeg da ta en nøyaktig kartreferanse på hvor jeg måtte være. Og på den biten her så kan jeg også, ser jeg også delt inn i 10T innenfor, med en større strek på midten, altså på 50-meteren, så jeg faktisk kan gå på 10-meteren på denne her. Det kan da være nyttig hvis jeg da skal bruke det for eksempel sammen med en GPS, som da viser helt ned på meternivå i hvert fall. Men meteren vil ofte være et tall som du ser forandrer seg hele tiden. Men på den måten her så kan du da faktisk ta ut nok så nøyaktig referanse på et vanlig kart. Dette har jeg kjøpt på en nettside som heter maptools.com. Jeg skal legge ut link i beskrivelsen på den. De selger også en sånn plastikkplate som fungerer som et forstørrelsesglass, slik at du da kan se litt nærmere nøye på de forskjellige tingene på kartet hvis du har behov for det. Det finnes jo selvfølgelig også et forstørrelsesglass på et vanlig kompass. Men den her er jo da betydelig større enn det du har der. Så at den her er kanskje ikke full, du får ikke så mye oversikt som du får på den her. Men minusen med den her er at det er plastikk som slites forholdsvis fort ut. Det kan være greit også å huske på det. I tillegg så har jeg også med en sånt graderingssak for å finne ut skredfare. Dette her førte fra Silva, det førte med når jeg kjøpte speilkompasset fra Silva, Expedition-kompasset, tror jeg det heter. Og her har de da sett opp en sånn målegreie for å finne ut når det er skredfare på kartet ved å ta utgangspunkt i høydekurvene. Ganske kjekt å ha. I tillegg har jeg da en fløyte for sikkerhets skyld for å få kontakt, spesielt hvis vi da driver med kompassgang, altså der du har en person ute, så kan det være greit å bruke fløyte i stedet for stemme. Den er noe lengre, og du blir ikke så sliten av det. På den andre siden her så har jeg et reservekompass. Der er det så enkelt at her har jeg da
det er best egnet for oss å ta ut retningen. Det er en sånn liten boble inni her for oss å eventuelt sørge for at vi holder kompasset rett. Men det dette er egentlig, det er en avstandsmåler. Egentlig en form for skritteller. Her har jeg 9 små kuler, og på denne her så har jeg 5. Og det som skjer er at når jeg da jeg må telle ut om hvor mange skritt jeg bruker, sånn cirka på 100 meter. Da lønner det seg også å gå på en avstand som du allerede kjenner, og som du vet at du har målt til 100 meter. Og så gjenger du den strekningen, og så finner du ut hvor mange skritt du gjenger. Du lønner seg å gå den 4-5 ganger, så du er sikker på at du er så noenlunde riktig. Og når du da kommer ut i terrenget og skal måle avstander hvor langt du har gått, så kan det være en mulighet. Altså, du bruker rett og slett å telle antall skritt. For å komme til 100 meter, så drar du den her ned. Og slik fortsetter det. Så har du dratt alle sammen ned. Og når du da har tatt den 9. og da skal ta den 10., så gjenger du her oppe. Og så tar du her oppe på 5. Så har du den ned. Da har det gått 1 kilometer. Og så er det samme tilbake igjen. Bare da begynner du selvfølgelig fra bånda. Tar den opp. Slik fortsetter du. Så tar du opp igjen. Og da er det 1 ned her. Det går 2 kilometer. Og slik fortsetter det til du da har gått 5 kilometer. Så det kan være en måte å måle avstand på, i de gangene du har behov for å måle avstand. Den her da henger altså konstant på kartmappa mi. Den her kan du også lage ganske enkelt selv med å bruke tråd og sånne kuler. Du får kjøpt dette her på hobbybutikker. Denne her var en sånn løsning som jeg fant på Amazon, men fra England. Jeg kan også legge et link til det firmaet som selger sånne, så kan du eventuelt kjøpe det selv hvis du ønsker det. Men ganske kjekt selvfølgelig med en ekstra kompass, men det kompasset her er jo en nødløsning, det er ikke et fullgodt kompass da. Det var altså da dagens turtips, som da gjaldt kjekke ting å ha til orientering.